Ja, jeg har da tre barnebarn. De to andre har skikket seg bra, og den tredje han spilte trønderrock, så han ødelagt. Men to til tre må man se seg fornøyd med. Og der står hjelper ytteren i rocken, står det frans. Arbeidsmøren drar hovedfeltet med. På ledertrøya vet han at han aldri har noen sjans, men han gir seg opp og trøkker til.